Spesialitet er en offentlig merkeordning for lokalmat og drikke som stiftelsen Matmerk står bak. Jeg er så heldig at jeg er en del av den matfaglige juryen som velger ut hvilke produkter som er gode nok til å få merke. Vi smaker oss igjennom noe av det beste Norge har å by på, slik at du er garantert å få lokalmat og drikke i særklasse når du velger produkter med spesialitet på pakken. Men hva er det som gjør et produkt unikt? I Smakslandet får du møte noen av landets mest spennende lokalmatprodusenter med unike produkter. Vi prøver å finne svaret på hvorfor akkurat de har fått tildelt spesialitet. Og jeg skal gi deg noen smakfulle tips til hva du kan bruke produktene til. Korsmarinert laks fra Svanøy er et produkt hvor håndverk virkelig står i høysetet. Den er mild, balansert og fantastisk mør, og et produkt hvor du virkelig kjenner kjærligheten til laksen. Svanøy Røykeribla startet opp i 1992. Tanken var jo å skape enda mer aktivitet, enda flere arbeidsplasser og lage verdens beste røykelaks. De har kommet langt i målsetningen sin hos Svanøy Røykeri. Røykelaksen de lager har fått anerkjennelse og utmerkelser og gir røykeriet sikre arbeidsplasser. På Svanøy i Sogn og Fjordane har de lange tradisjoner med å drive med næring. Da havet var hovedferdsåren, var det et sentrum på Vestlandet. I dag er det ikke like enkelt å drive bedrift her ute. Det er nå 55 mennesker som bor her, og det er hardt arbeid som gjør at øylivet kan opprettholdes. Hele min oppvekst, så det jeg kan huske, så har det jobbet veldig mye. Jobbet mye og jobbet hardt. Det er ingenting som har kommet gratis. Skal du på en måte drive med næring på en sånn plass som Svanøy, så må du jobbe ganske mye, rett og slett. Det er ingen enkel oppskrift. Familien til Gro var en av de som startet med oppdrett av laks på 70-tallet. Elin har ansvaret for lakseoppdrettsanlegget her ute i havgapet. Hele havet som kommer rett inn her, så må fisken, den som går her, er rett og slett så godt trent for, på grunn av all gjennomstrømningen av sjøen her. Og det gjør jo til at den får en fantastisk muskulatur, fast og fin i fisken. Nå er jo den her litt liten enda, den er ca. 2 kilo. Så vi vil jo helst ha den sånn nærmere 4-5 før den får lov til å bli røykelaks. Svanøy Røykeri bruker flere ressurser fra naturen. En av de smakene de er mest kjent for er den porsmarinerte laksen. Porsen er en plante med sterk duft som vokser vilt på øya. Hvor har du plukket nå egentlig? Jeg har plukket kanskje det er 10 gram tørka. Porsen er jo, hva skal jeg si, viktig på den måten at den gir oss jo et helt unikt produkt. Jeg tror det er ingen andre i Norge og sikkert hele verden som lager porsmarinert røykelaks. Jeg er veldig glad i det også, å kunne liksom bruke og nytte de ressursene som vi har rett ut forbi døra vår. Vi har laksen rett ut forbi døra, og så har vi einen som vi røyker med, og så har vi sånne fantastiske råvarer som vi kan marinere den laksen med. Det her er jo kanskje noe av det viktigste. Og så har vi det sponet her, som vi har hentet bort på båtbyggeriet rett her borte. Og så er det ganske sånn grov, fuktig sagflis, som vi dekker hele bålet med. Det bålet her produserer røyk mellom 8 og 10 timer. Så lenge er det fisken vår blir røkt. Når vi får fersk filet, kommer han inn, så blir han tørrsaltet, blanding av salt og sukker. Står han med det i 1,5 døgn, cirka. Så blir han spilt av, og så tørker vi den minimum 1 døgn, før han da er klar til røyking, det er da den kaldrykte. Og så røyker vi han, tenner bålet sent på kvelden, blir han røkt gjennom natta, og så går han tilbake på kjøl, og da står han til tørking i 3-5-6 dager, alt etter hvor tiden er klar for pakking. Nå skal vi lage den porsmarinerte. Dette er jo da den porsen som vi var ute i skogen og plukket. Nå har vi tørket den og malt den, sånn at den blir sånn helt sånn fint pulver. Så den strør vi litt sånn fint på. Ferdig røkt laks. Da skal vi ha på de virkelig edle dråpene som virkelig setter smak på fisken.
Åh, det lukter så godt. Det er jo den porssnapsen som vi har laget selv. Så da får den en sånn lett dusj på seg. Så den her trekker jo godt inn i fisken da, når vi nå vakuumerer den en gang etterpå. Så ligger de i pakken og koser seg. Setter god smak. Så da har vi jo en spennende variant. Ramsløk marinert. Og her er da ramsløk som vi har plukket i skogen her på Svanøy. Så den setter jo ganske kraftig smak på fisken da, så vi ønsker jo egentlig ikke at ramsløken skal ta helt overhånd. Det er jo laksesmaken vi er ute etter først og fremst. Men det gir en litt sånn ekstra spiss, en ekstra touch. Nå skal vi varmreike laksen. Den var saltet i går, og så stått og tørket gjennom natta. Og så har vi marinert den med litt forskjellige smaker. Yes, Papsi! Hei, hei! Da har jeg mekka laget varmreike laks i dag. Ja. Yeah. Den må kvalitetsgodkjennes. Ja, det er like spennende hver gang dette. Det er det. Det er aldri liksom helt blitt likt fra gang til gang, så det er... Ja, godt innenfor. Flaks denne gangen nå. Ja. Yes, kan vi konkludere, eller? Ja da, det kan vi gjøre. Denne der er meget god. Godkjent? Ja, meget klart godkjent. Klart til salg? Yes. Den. Thank you. Ja, flott. Good. Et produkt som porsmarinert laks fra Svanøy, det fortjener det aller beste. Og det er egentlig bare å finne tilbehøret som løfter produktet. Råsylta rotgrønnsaker. Til det så har jeg litt vann, samme mengde med eddik og samme mengde sukker. La dette koke litt til sukkeret har løst seg opp. Og så skal vi ha oppi rotgrønnsaker. Tynne skiver. Og her er det en fantastisk gulbete. Jeg ville hatt litt salt oppi. Og litt pepper. Bare skjærer den i tynne skiver. De fine reddikene våre. Og så er det denne fantastiske laksen fra Svanøy. Som vil komplementere den søtsyrlige grønnsakene våre. Da har vi porsmarinert laks fra Svanøy med råsylta rosgrønnsaker. Dette her altså. Velbekomme.